i Fire stjerners middag i kveld. Det er dette jeg vinner hele skiten på, vet du. Oi! Er det mulig? Hvem gjør det? Det er bare Svein. Oi, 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 oi! Jeg kan jo nå bare lage! Alle, alle! Jeg er imponert. Vet du hva? I Fire stjerners middag inviterer fire kjente fjes hverandre på middag hver sin kveld. De har kun én dag på stellestandfesten. Og underveis blir det vurdert at selveste Ole Martin Olsen. Hvem er den beste verten? Hvem får flest poeng? Det bestemmer gjestene. Vinneren stikker av med en flott premie. I går startet uken hos Susanne. Men hva i all verden? Det er grusomt. Jeg har angret på det den dag i dag. Ja, det var faktisk helt sykt. Stemningen var på topp. Umulig for meg å gi noe annet enn sex. Og Susanne endte opp med hele 33 poeng. Kveldens vert er TV-personlighet Svein Østvik. Svein ble rikskjendis i 2006 med den populære dokusåpen Charterfeber, og har senere bare vært kjent som Charter-Svein. Som artist har han sluppet partyalbumet Kongen av Mallorca, og på samvittigheten har han også diktsamlingen Sveins Verden. Hvordan blir det hjemme hos deg i kveld, Svein? Det skal være høyt under taket. Som vil si? Folk skal få lov til å virkelig føle at her var vi på et sted hvor det var et litt fristed. Mm-hmm. Et friminutt fra hverdag og stress og mas og jobb og unger og ditt og datt og alt blir rart. Ja. Her er det lov til å være glad og fornøyd. Litt som deg, altså. Og de som skal være glad og fornøyde hjemme hos Svein i kveld, er modell og programleder Katrine Sørland. Katrine ble først kjent som Frøken Norge i 2001. Og har senere representert Norge både i Miss World og Miss Universe. Som programleder har hun blant annet ledet Topmodel og Norges styggeste rom. Forventninger til kvelden, Katrine? Jeg vet ikke om jeg har noen forventninger. Nei. Bør jeg ha det, kanskje? Er det litt stygt å si? Nei da. Men altså, han kommer til å levere så til de grader på underholdning, ja, at jeg tror ikke den maten blir så veldig viktig. For jeg kan ikke se for meg egentlig at han er noe spesielt kulinarisk anlagt. Kan man si det? Ja, jeg sa det. Ja, du gjorde det, gutt. Tidligere ishockeyspiller Glenn Jensen. Glenn er spesielt kjent fra den folkekjære dokusåpen Iskrigerne, som følger hverdagen til ishockeygutta i Vålerenga. Han har fått både serie- og cupgull med Oslo-klubben, før han la opp i 2015 etter nesten 10 år i klubben. Hvordan er du som gjest, Glenn? Stille og rolig, og jeg liker å fleipe og ha det moro, da. Men jeg er ikke like høyt oppe som Svein, det er jeg ikke. Kanskje like greit, si. Sportsanker Susanne Furøy Wergeland. Susanne ble først kjent som sportsanker i TV 2. Etter 4 år i kanalen meldte hun overgang til Discovery, og er en av TV Norges og Eurosports mest profilerte sportsankere. Forventninger til Svein? Mannen er jo et fyrverkeri. Så han var en fantastisk gjest i går. Skapt veldig god stemning. Ja. Så jeg tror han kommer til å legge enda mer i det i dag. Og ja. Sørg for at det er hæla i taket og hurra meg rundt hele veien. Det er helt garantert, Susanne. Vi er i legendariske Heggedal i Asker, og her bor Svein. Nå trodde jeg nesten var Ylvis igjen, ja, altså. Nei da, bare meg. Ja, men da er det greit, da kan du komme inn. Ja. Og her bor du, altså. Her bor jeg. Ja. Her har jeg gutterom, eller litt sånn kunstnerbule. Ja. Det er jo lite og trangt, da, så det er jo bare så vidt dere kommer inn. Ja. Men jeg har nå en pult her, så jeg kan sitte her og skrive litt. Mm. Og klekke ut noen ideer, og ja, så det er henne jeg gjør. Ja. Og så har jeg da Marilyn Monroe. Ja. Hun sitter jeg og diskuterer litt med, for hun tror jeg er en av de klokeste blondinene som har eksistert. Hvordan er det hjemme hos Svein, Katrine? Hjemme hos Svein så tror jeg vi kommer til å se mye forskjellig. Hva da, for eksempel? Et dikt her, eller kongen fortjenestemedalje han fått det. Nei, han har gjerne ikke. Tror ikke, ja, det. Nei. Chartersforeningens fortjenestemedalje, kanskje han har. Ting som betyr noe for han, og jeg tror han er stolt av å vise frem ting.
Jeg kjøpte den hesten her for 3 år siden. Jeg kjøpte den på Plumbo-konsert. Jeg tror det var faktisk en månemann. En møkkamann, ja. Som vi sto og hoppet med en sider, husker jeg også. Og sånn, og så var det en som banket meg på ryggen. Ja. Nei, du skjønner, jeg har lest et sted at du har lyst på travhest. Ja, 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 sier jeg. Og så danser vi og synger litt og sånt. Jeg har den veldig bra som starter i morgen. Ja, og hva sa du da? Kjøperen. Hva? Kjøperen. Kjøperen? Jeg vet ikke, og så spurte jeg ikke om pris den gang. Ja, fortell da. Startet jo med at jeg ikke kunne noen ting. Gikk inn i båsen som var litt, litt smånervøs og sånn. Ja. Nå står jeg jo med, altså nå kjenner jeg bøyer opp beina og tar og masserer og alt mulig. Og står, spesielt liker jeg det. Han kommer ofte med hodet, så står vi panne mot panne. Da kan vi bare stå sånn, og det er akkurat som det er den beste, hva skal jeg si, meditasjon eller avslappende tilstand. Så koselig. Åh, det er bare den godheten de gir. Ja, nesten forelsket. Jeg er forelsket, men jeg kan ikke si det. Nei, jeg så på oss, ja. Ja, ja, det blir nesten sånn. Ja, jeg skjønner, skjønner. Hva har du her? Jeg har jo spisebordet. Ja. Her har jeg jo allerede gjester, som du ser. Jeg har jo 2 gjester fra alt det her, vet du. Ja, fortell. Al Pacino, og så har vi da Che Guevara her. Nei, sånn, ja. Jeg sitter ofte og... Ja, ja, så du er litt uenig, ja. Hasta la victoria siempre. Men Al Pacino, han er alltid liksom på mitt parti. Ja, ok. You wanna play rough? Jeg blir en sånn spalta mellomting mellom Che Guevara og Al Pacino, da. Spennende. Så i dag skal jeg prøve å være mest mulig... Hva skal jeg si? Ja, nå er jeg spent. Mest mulig hva? Skal vi prøve å være litt ordentlig etter dagen. Du skjønner, det har jeg tenkt på at... Det er jo i dag jeg har sjansen til å... Hva skal jeg si? Ikke om ikke. Jeg tror aldri jeg klarer å få det til å bli helt sånn sture enn det jeg skal drive med på kjøkkenet, men... Nei. Jeg skal liksom... I dag skal jeg prøve å holde litt ro. Du holder ro? Du? Aha. Jeg har laget en rett... Eller jeg skal lage en rett som jeg tror... Som jeg tror faktisk at det skal være... Jeg skal dumme meg ut veldig hvis det, ja. Hvis det går gærent, liksom. Men du, har du det som trengs til det? Nei, jeg må jo dra, jeg må jo faktisk dra og handle, for at det er jo ikke noe mat her. Det er bare drikke. Åja, ja, såpass. Det er vin og iste, faktisk. Denne her er jo veldig, det er jo en moderne iste, ja. Som skal være veldig sunn. Ja. Og så er det faris og apelsinjuice, og så er det noe alkohol. Ja. Det er ikke en dritt av mat, så jeg er nødt til å dra og handle, ja, altså, Atlo. Ja. Hvis du skjønner, skal du være med? Ja, jeg er med. Det er bare å bli med. Jeg kommer, Svein. Og imens gjetter gjestene på maten, hva blir det til forret, Katrine? Mor er fra Sørlandet. Så det er derfor, altså, det er derfor jeg tenker liksom, liksom, skikkelig god sånn sørlandsmat. Som er? Tarteskjell. Aha, Susanne? Noen spekemat og eggerøre, kanskje? Ja, kanskje. Litt sånn pent andert. Mm-hmm. Ja. Glenn? Det blir noen spekemat, ja. Hvorfor spekemat? For det er enkelt. Skjønner. Men det blir brokkolisalat med bringebær-vinagrett. Det var ikke så enkelt. Nei. Wow! Ja? Det hørtes kjempegodt ut. Liker du det? Elsker brokkoli. Åh? Det er kanskje det beste grønnsaken jeg vet. Så bra! Men hva blir det til hovedrett, folkens? Ok, nå var jeg kanskje helt ute og kjørte med mine terteskjell til forrett. Kanskje jeg skal være litt tøffere da? Tenk litt til. Glenn? Kjøttkaker i brun saus med poteter. Ok, Katrine? Valbiff. Valbiff? Valbiff. Valbiff. Ja, kanskje bare ta helt av. Ja. Jeg legger brokkoli og så... Ja, valbiff for meg. Valbiff, ja. Med kjøttkaker. Kjøttkaker? On the side. Ok. Pasta, kanskje? Mm-hmm. Med bacon og sopp og parmesansaus. Men nei, til hovedrett ovnsbakt gryte med indrefilet. Imponert, Katrine. Dette trodde jeg ikke om Svein. Ikke det? Virkelig ikke, altså. Dette trodde jeg virkelig ikke. Men denne gen, han overrasker jo til støtt og stadig. Og kanskje han imponerer også. Hva blir det til dessert, Glenn? Nå har han jo vist at han ikke liker å sette sammen noe enkelt. Så da tipper du? Så da tipper jeg det blir sjokoladefondant. Kanskje det blir noe litt mer usynt? Ja, kanskje. Kanskje det blir sjokolademos. Hjemmelagt is. Med? Med friske bær. Og noe lime. Lime? Syrlige greier og noe knas ved siden av. Ja, kanskje. Det fikk i hvert fall jeg lyst på. Til dessert, fruktsalat med contrø-dressing. Nei, men helsikker. Fruktsalat med contrø-dressing. Ja, frukten, veldig bra. Contrø, ikke veldig glad i. Aha. I det hele tatt. Jeg kommer til å blande litt mye contrø i dressinga. Ja. Litt over. Ja. Ja. Det kan bli litt sånn som skal se Katrine min og smile litt ekstra under desserten. Ja, det er klart det. Kanskje jeg liker det etter jeg har smakt Svein sin dessert. Ja, kanskje. Ole Martin?
Det blir jo veldig spennende å se om du klarer å naile dette, fordi menyen er jo fin. Det brokkolisalat med bringebærvinaigrette, altså en vegetarisk start på måltidet. Gryte med indreflé, det helt unødvendig, fordi indreflé alt for fint til å bruke i en gryte. Og så det fruktsalat, det kan alle lage, men du pimper den selvfølgelig opp med alkohol. Jeg drar på handletur med Svein. Problemer allerede? Ja, jeg sliter så jævla med, jeg ser nesten ikke hva som er. For jeg har i hvert fall en av oppskriftene har jeg på denne meldingsgreia her. Men har du ikke handleliste? Nei, jeg ringte til Meny i går, så har jeg glemt brillene, så nå ser jeg ikke hva som står her, vet du. Det helt utrolig. Prøv å låne deg noen briller, Svein. Der borte deg med briller. Ja. Hallo, har du lesebriller eller noe sånt? Hei, hei. Du ser bedre, kan jeg prøve dem, eller? For jeg ser ikke oppskriften. Jeg skal lage middag i dag, skjønner du? Det ikke noe god på i utgangspunktet, så hei, hei, unnskyld. Ja, da kan du slå inn på kassa. Skal vi se. Nei, det var enda verre. Er det noen som jobber her som har briller, tror du? Knut? Han i fisken. Han i fisken, ja. Ok. Knut! Knut! Hvem som er Knut? Hei, hei. Der Knut, hallo! Svein, hei! Skal vi se. Husk brillene nå, da. Ja, brillene. Ja. Du skjønner, jeg har... Skal du låne disse her? Hvis de passer, holdt jeg på å si, eller hvis det er riktig... Da blir du kjekt, da. Men jeg ser ikke noe. Jeg ser ondt. Nei. Dette er en bra start. Hva slags briller er du skal ha, da? Lesebriller! Jeg ser nesten ikke eller... Her får du visst hjelp, Svein. Kan du? Her har jeg fått. Dijon-sennep. Ja, har du det? Det har vi, vet du. Vi har mange forskjellige varianter av det. Takk skal du ha. Dijon-sennep. Den her er veldig god. Den er veldig, ja. Og så synes jeg den så fargen og alt mulig. Vi tar den. Kiwi? Kan jeg plukke til deg, ja. Ja. Det granatepler. Den deler du bare på to. Så banker du på siden her sånn med en skje. Så faller det ut sånne små, røde, lignende korn. Kjempegodt. Er det mulig å smake? Ja, vi har ikke hele dagen, Svein. Går rett fra fisk til pannekakke. Er det bare for noe inni, ja? Det er bacon. Bacon inni. Du, Svein? Salt og pepper. Svein? Svein? Kan bare ta med dette her, så serverer du. Det må du nesten snart, skjønner du. Nå har jeg noe som er bankers. Hvor er den der kurva mi igjen, da? Nå har den blitt borte nå. Ja, den er blitt borte. Kurva er borte. Ja, gå og le... Der, ja. Hei, hei, Svein. Jeg synes den var for god, ja. Ja, ja, ja. Det er dette jeg vinner hele skiten på, vet du. Dette tenkte jeg bare for å overraske min liten med en gang de kommer. Nei, men du, det er jo joks. Nei, men jeg visste jo ikke om dette her. Hva da? Så det er ikke joks med vilje. Å, nei. Ja, det er klart, er du konge, så kan du også ta deg en del friheter, og du er helt klart konge av meny hvis du får demodama til å lage appetizeren til deg. Her så det bra ut, altså. Så kan vi spørre kjøttmannen om litt hjelp. Hallo, sjef. Nå! Ja, se her, ja. Du skjønner kanskje hva dette her er for noe? Ja, det er helt riktig, og så skal jeg jo vinne. Aller beste kjøttet du har. Klarer du dette her, da? Akkurat denne gryta har jeg jo trua på. Jeg skal lage gryte, og da er det egentlig bare å kappe i terninger. Ja, du delt disse en gang her. På tvers, ja. Og så sånn. Og så sånn til slutt. Flott! Nå får jeg god hjelp, altså. Det er ikke bare å kutte kjøtt i terninger, så er alt ferdig, for det er mye mer enn det som skal skje også. Og det at du kjøper indreflet til en gryte er også helt feil. Det blir brukt grovere, feitere kjøtt som kan koke mørt, og da bli ordentlig smakfullt og gi god kraft til gryta. Nå har jeg lyst til å gi deg en klem, for nå har du jogget meg hjelp av meg noe jævlig også. Ja, men du får lykke til deg. Ja, så skal jeg klare resten for deg. Tusen takk. Ha det. Lykke til. Og tilbake i Heggedal er Svein i gang på kjøkkenet. Hva gjør du nå, Svein? Nå er det nesten siste jeg tar av hovedretten, løken. Løken? Jeg er ferdig med alle grønnsakene ligger der. Åh, så fint. Den skal jeg jo ikke sette inn før de kommer omtrent, den der hovedretten. Jeg skal bare gjøre det alt klart. Har du begynt på de andre rettene da? Nei. Har du ikke? Jeg har ikke begynt på det, men da. Åh, herregud. Ja, ja. Hva nå? Da er indrefileten. Ok. Og den er i kjøleskapet. Og nå får jeg en utfordring. Ja, det tror jeg på. Oi, se. Dette her. Ja, se på det. Du skjønner at dette er godt, vet du. Ja, jeg skjønner det. Du, vær litt forsiktig nå, da. Åh, vær så snill, da. Ikke lag trøbbel nå. Oi, Gud, med fingrene. Sånn. Sånn, ja. Aldri sett deg så konsentrert før. Ikke heller. Jeg har aldri vært så konsentrert. Nei, det tror jeg på. Åh, det var så vanskelig. Var det ikke så man sa? Mm-hmm. For nå blir man jo liksom usikker allikevel. Du, er du usikker allerede nå? Allerede nå? Ja, saken er langt fra biff, si. Saken er langt fra biff. Ja. Saken er kilometer fra biff. Hvis ikke vi skal si flere mil. Ja, ja. Åh. Hva er det som er gærent nå, da? Jeg føler jo at jeg trøkker helt i stykker her, jeg nå. Ja.
Du vet det, Svein, at når det gjelder kjøtt, så er det faktisk størrelsen som teller, og da trenger du en større kniv, så du får lengre skjæreflate. Og så tar du først og skjærer på tvers med fiberne, så du får mindre skiver, og så skjærer du de i strimler igjen. Det er egentlig ganske enkelt. Nå skjærer jeg på plutselig alle mulige bauger og kanter her. Har du kontroll, eller? Nei, jeg tror jo at dette går fint. Nå føler jeg for første gang at jeg mestrer noe her. Ja, men så bra. Mestringsfølelse. Ja. Det er en deilig følelse. Ja, det er viktig. Veldig viktig. Hvertfall når du aldri har hatt det før. Hva gjør du med kjøttet nå? Ja, hva jeg skal gjøre med det? Ja. Det skal jo oppi her. Ja? Ja. Er du sikker? Ja, det skal det. Ja. Men først skal jeg pensle med olivenolje. Ok. Så er det enda mer kaos her da. Fy faen, hva er det de driver og gjør for? Så må jeg ha briller. Ja, briller igjen, ja. Du drar på åra, vet du. Så hyggelig det er. Dra på åra. Vær så god. Ja, jeg gjør, ja. Ja. Er det litt pes å åpne, eller? Hm? Det er jo helt sjukt. Ja. Ups. Der kom det. Såpass. Kun olivenolje, ikke... Det er ikke noe saus her, vet du. Så da er det vel det som er med på å gjøre at det blir spisende. Med olivenolje er sunt det også. Ja, så er jo... vi driver jo bare med sunnhet her, vet du, som jeg driver. Vi driver sunnhetsklinikket. Ja, dette her høres ut som sunn fornuft, Svein. Eller helt kaudevelsk. Altså, du lager ikke saus ved å ha et par spiseskjeer med olje i en leirgryte. Sausen her sånn, den skal lages ved ingrediensene som du putter oppi. Du kan gjerne supplere med litt vin og gjerne litt god kjøttkraft også. Men altså, ja, dette her kan du jo. Du driver jo tross alt sunnhetsklinikk. Hva gjenstår nå? Kun et lokk med ost og et lokk med jern. Er gryta av jern? Det er jern. Ja, er ikke det da? Det ligner litt mer på keramikk, synes jeg. Nei, jo. Keramikk. Ja, kjenn selv da. Ja, er det sånn jern høres ut? Nei, så da er det bare tull nå. Ja. Dette her er keramikkgryte. Det har jeg allerede sagt. Sånn, da er den ferdig. Så fint, hva nå? Nå er det da det vanskeligste antagelig. Det er dressing. Til forretten, ikke sant? Dette her er forrett. Brokkolisalat til forrett. Med? Bringebær, vinaigrett. Nå er jeg spent på hva som skjer når jeg begynner med dette her. Ja. Oi! Ikke på full styrke, kanskje? Å, herregud, han står på full styrke, ja. Ja. Å, herre min legokloss. Ja, det kan du si. Hvordan er Svein på kjøkkenet? Jeg tror Svein er ganske stresset når det gjelder den matlagingen. Når det kommer til stykket, når han vil gjerne bevise noe, så kan han fort bli litt stresset. Det går fint, det. Og sånn holder proffene på? Tror du ikke det? Tror du Ole Martin holder på sånn? Jeg tror ikke det. I utgangspunktet så hadde jeg trua på denne bringebærvinaigretten, men jeg ser at du da begynner med eggeplomme og olje, så at du laver en majones med bringebær. Det blir sånn fettete og klumpete, og da sammen med brokkoli. Nei, du vil lave en lekker, delikat liten sak, sånn som denne. Og det jeg starter med er god bringebær, Erik. Den skal jeg da forsiktig varme opp. Og jeg skal også ha i det jeg ønsker av salt og pepper, for det er viktig å få blandet inn det i eddiken, for hvis du blander det etter at du har hatt olje, så legger den seg bare opp oljen og blander seg ikke med resten av vinaigretten. Så skal jeg også ha litt honning, og da skal jeg også ha i bringebær, som jeg bare har rett oppi. Så lar jeg dette her stå og trekke på lav varme. Og det er viktig at det her ikke koker, for du ønsker en frisk smak av bringebærene. Så moser jeg de sammen, før vi da også tar og siler gjennom en sikt. Når du har fått passert gjennom bringebærene, så kan det være greit å ta en liten smak, for å kjenne at det er fin balanse av sødme og syrlighet og salt. Det var det jo selvfølgelig. Og da er det viktig at den får lov til å kjøle litt ned før vi blander inn oljen. Og da, rett før servering, så bare vender du inn halve bringebær. Det er fint, da får du liksom se strukturen når du får vente her inn i salaten også. Og jeg lover deg, dette her er så frisk og deilig på smak, at med denne vinaigretten, så kommer du til å bli en egen charterdestinasjon i deg selv. Hva nå, Svein? Det er denne granaten her, da. Ja, til dessert, ja. Jeg skal se om jeg klarer å få det ut uten å bruke sånn kjevle eller skje. Ok. Med et lite granatkast. Ja, nå er jeg spent. Hva er dette så lurt, tro? Oi! Ja. Sett noe så dumt. Nei, og jeg har sett mye. Det er faen meg granat. Jeg visste jo ikke det. Jeg har aldri vært borte i dette her, jeg. Har vi ikke en til? Du kjøpte kun en, Svein. Du skal vel ikke... Vi kan ta... Ja, se her. Nei. Det er typisk, og det er rett. Nå er det rett før de kommer også, da. Og jeg må i dusjen. Ja. Er det disse som skal ut? Er det det som er godt? Svein på kjøkkenet, Glenn. Selv om det bare er en kokk der, så tror jeg det er mange kokker. Herregud, nå skjønner jeg ikke noe lenger. Det blir morsomt å se sluttproduktet. Ja. Det var helt krise. Hva er det jeg skulle ha oppi her, da? Jeg husker ikke lenger noen ting jeg nå. Nei.
Men det, Svein, er fordi at du nå har fått granatsjokk. Så nå må du ta deg sammen. Du må vaske og rydde, så at du får kommet i gang med jobben igjen. For det er granatsjokk, det må du ta på alvor. Nå er jeg på tynn is, altså. Dette er bare flaks hvis dette går bra, vet du. Har du ikke glemt noe nå? Til dressingen. Kvantrø! Ja, nettopp. Hvor mye trengs oppi? Jeg kjører som han er. Hvem? Oh, ja, hovmesteren fra Grevinne og hovmesteren, ja. Alt på utsiden. Ja, ja, det er viktig å smake seg frem. Kunne ikke ha sagt det bedre selv, ja. Admiral von Schneider. Litt dårlig tid nå, eller? Ja, så jeg dusjer, og så forter jeg meg. Ja. Alt jeg kan. Må nesten det. Nå ser du greit. Det ser ikke fint ut her. Har ikke sett maken. Gjestene er i hvert fall på vei. Ja, men skål, ja, skål for boblene, altså, ja. Skål for Svein. Tror han er stresset, eller? Jeg tror han stresser bra nå. Jeg tror han har det skikkelig gøy, ja. Jeg tror han stor koser seg nå. Så sikkert synger Kongen av Mallorca, ja. Jeg tror så. Han har garantert ikke kledd på seg, det kan jeg få. Nei, det har han sikkert. Men han er sikkert litt sånn svett i banen nå, ja. Sant? Nå er det like før. Men dette her kan jo bare bli knall, altså. Ja. Gleder du deg? Her blir det gøy. Ja. Jeg er sikker? Det eneste jeg er sikker på, at det kommer til å bli gøy. Så bra! I fire stjerners middag etter pausen. Er det mulig? Hvem gjør det? Det er bare Svein. Det var kanskje noe av det verste som kunne kommet. Jeg er imponert. Vet du hva? Knut! Hvem er det som er Knut? Før pausen var vi med Svein Østvik, Charter-Svein, i butikken. Kan bare ta med dette her, så særlig det. Det er dette jeg vinner hele skiten på, vet du. Oi! Jeg kommer til å blande litt mye kontrø i dressinga. Ja. Skal se Katrine min og smile litt ekstra under desserten. I Heggedal i Asker har gjestene nettopp ankommet Sveins residens. Tidligere ishockeyspiller Glenn Jensen, sportsanker Susanne Furøy Vergeland og modell og programleder Katrine Sørland. Ja. Er han på do eller noe så? Kommer! Ja, vel. Han er i dusjen, skjønner du. Ja. Hallo. Ja, ja. Han er i dusjen, skjønner du. Jeg har stresset så fælt. Hva er det? Bare kom! Så godt det lukta! Litt av en velkomst, Glenn. Det var litt sjokkerende start på dagen, men... Ser du at jeg gir sånn kropp? Ja. Det var vel som å være i garderoben på Jordal Amfi, ja. Med Vålerenga-gutta, så det var jo bare... Følte meg hjemme med en gang. Ja. Vet dere hva det er i dag? Årets pannekakedag. Er det det? Er det det i dag? Gud, så deilig. Ja, bare ta en liten svar. Hæ? Vær så god. Dette er liksom en sånn liten starters, bare for å komme i gang. Og penner med bacon, det er jo så godt. Var det ikke det? Ja, kjempegodt. Hva synes jeg vet? Fingermaten falt i smak, Katrine. Vi fikk pannekaka med sånn bacon inni, ja. Og det er jagger meg noe av det beste jeg vet. Så der skårte han sykt mye poeng allerede da. Gjorde han det? Skal vi se. Du skulle bare visst hvordan det var her før i dag! Det har vært helt vilt her. Jeg vet. Jeg tar med en brusende inn i dusjen, ja. Ja, ja. Fy faen, nok er de øynene i denne sjampen, altså. Ja, nå tar du det og så springer inn, og så koser vi oss med. Jeg bruker det er bedre for det, øynene. Skal vi skåle? Ja. For en velkomst, altså. Vær så god, bare hyggelig. Bare hyggelig. Og med sjampoen ut av øynene, er det klart for matlaging. Hva gjør du nå, Svein? Ja, nå skal jeg først roe ned nervene. Ja, det er sikkert lurt. Jeg tror jeg skal få inn den først, for nå får jeg cirka en time den skal stå. Ja, hovedretten, ja. Sånn. I jerngryta. Jern. Keramikk. Ja. Sånn, er den langt nok inne? Det får man aldri svar på. Det er litt pinlig å snakke om. Ja. Skal vi se. Sånn, det var det. Ja, forretten nå, kanskje? Brokkoli og løk. Hvor skal det? Jeg skal opp i den. Ja. Sånn, og så skal denne på. Aha. Sånn. Alt oppi, faktisk. Oi, oi, oi. Så må jeg dandere det litt. Ja. Jeg venter. Åh, faen, altså. Jeg har ikke dårlig tid på det. Det har jeg dårlig tid på. Du får fikse det etterpå, Svein. Etter at du har stekt fantastisk bacon. Nå er jeg spent.
Altså, kom deg ut da. Sånn, ja. Det er bra. Ja, sånn. Og så kjører vi rett og slett. Ja. Så må vi ha på den litt. Ja, må si det steker. Fy fader, altså. Det er bare så varmt. Du har ikke noe forkle eller noe sånt da, Svein? Nei. Jeg driver jo ikke med sånt til vanlig. Dette er jo unntakstilstand i heimen. Ja. Og så må jeg... Vi bare kjører. Ja, vi gjør sånn. Det er ikke bare å få dette her surret sammen, da. Vel? Men jeg synes det var veldig... Jeg tror vi har fått alt for mye dressing, altså. Ok. Dette ser skremmende ulikt ut, det jeg har vist før. Ja, jeg skjønner godt at du er bekymret, for jeg har heller aldri spist noen som ligner det der. Aldri. Den mystiske forretten er klar. Fornøyd? Ja, ja. Jeg tror det er noe av det fineste jeg har klart å få til på en tallerken. Til verden. Ja, det er nesten betimelig å spørre hva du tenkte å kalle kunstverket, men jeg kjenner at selv så er jeg litt skeptisk. Jeg synes nesten det ser litt uappetert ut, og det er rett og slett fordi den der brokkoli, den drukner jo i den der matterøde dressingen som ja, virker litt sånn sliten og vulgær. Så det er bra du har strammet av folk med en ordentlig fordrink. I hvert fall, til forrett, en slags brokkolisalat med bringebær vinaigrett. Her kommer da... Ja. Mm, lukter så godt. Det er jo en glede for meg å få lov til å servere noe som jeg håper vil falle i smak. Tusen takk. Jeg er så spent. Det ser godt ut. Sånn. Og der sørte jeg litt. Det gjorde du. Men veldig fin duk, da. Det går litt på at da tenkte jeg alder. Jeg er en godt voksen mann nå, på hell. Så da ville duket på en måte vise rynker, for det er en av de tingene jeg ikke har fått så mye av. Det er så gjennomført og gjennomtenkt. Er det en skjønnelig bra? Hva er det du ikke har tenkt på? Så gammel er du ikke, for du har ikke rynker, du har ikke grått hår, du har ondt i sinns. Det sinnet er jo ikke helt på det. Men du, hvordan kommer, altså du har virkelig ikke grått hår, du. Altså det er helt uvanlig. Ikke noe særlig. Hvor har blitt av det grått? Farger du håret? Nei, overhovedet. Nei, jeg har jo aldri, jeg har gjort det en gang for 20 år siden, sånt, men ikke, nei, nei. Ble du overrasket, Katrine? Jeg er jo imponert av at Svein i den alderen han er, at han ikke har nesten et eneste grått hår på hovedet. Ja, heldig sånn sett. Han holder seg godt da. Altså, jeg mener ikke ha et grått hår på hovedet i en alder av 55. Ja. Nå er det bare å forsyne seg. Takk, og, takk. Ja, og jeg håper jo det smaker litt. Jeg tror kanskje at vi har i hvert fall en mulighet at det ikke er så ille. Men er det ikke ganske godt da? Mm. Og så sprøstekt bacon og deilig. Si noe om forretten, Susanne. Jeg synes det var kjempegodt. Ok. Men litt mye saus. Ja. Jeg hadde sett for meg noe grønt, men du hadde ikke sjans til å se brokkolin ned i deg, liksom. Nei. Hvis du skulle ha bodd med noen, altså, hvordan er du som samboer, liksom? Nei, altså, jeg tror egentlig at det skal være helt ærlig. Så tror jeg veldig sånn, egentlig litt for... Ja, som bryr meg litt for lite om mine egne ting når jeg er i forhold. På hvilken måte da? Nei, på at jeg er jo lett for å utslette meg selv. Jeg har alltid liksom følt at, jeg selv er ganske uviktig. Og det er jeg på mange måter glad for. For det er jo mange som er alt for viktige. Men så er det kanskje en mellomting at du må utvikle deg selv også, ikke sant? For ellers så blir det liksom et sånn tap av at du ikke får gjort noe med det du selv har i deg da. Så blir du liksom for opptatt av den du er sammen med? Ja, kanskje det er litt sånn. Mm. Det må jeg nok si. Hva slags dame trenger Svein? Han burde hatt en med bein i nesa. En som byr på seg selv, ikke tar seg selv så høytidelig. Mm. Så hvis du finnes der ute, så anbefaler jeg deg å kontakte Svein med en gang. For han er en fantastisk mann som trenger en å dele livet sitt med. Jeg vil bare skåle for en fantastisk god forrett. Altså, jeg er imponert. Vet du hva? Det er tid for hovedrett. Men hvordan går det, Svein? Nå har det vært en time på 220, har det ikke det? Det går. Åh, fy fader, altså. Ja? Dette er spennende nå, altså. Ja, litt for spennende, merker jeg. Åh, se her. Ja, ser ikke verst ut. Smak. Nå er jeg spent, altså. Tenk om det er godt, da. Husk å blåse. Det er varmt, vet du. Sånn, ja. Ja, var det godt? Var det godt? Var det godt? Hm. Ikke det. Si noe, da, Svein. Oh, faen, nei. Smakte det, eller smakte det ikke? Det var ikke vondt, altså. Jeg er gæren. Nei. Men det var litt tørt, faktisk. Hva gjør du nå, da? Nå har jeg ikke så mye valgt. Skal jeg... Bare sette den på bordet? Men hvordan skal jeg sette den på bordet? Jeg har ikke noe gryteunderlag, da. Gryteunderlag, ja. Kan jeg bruke det som gryteunderlag? Nei. Jo, det kan jeg. Ja, hva skal du bære den bort med, da? Da må jeg ha den på hodet. Nei, jeg tror ikke det... Det er kaos uansett hva jeg driver på, altså. Ja, det har du jagget rett i, og det er et fantastisk kaos, veldig underholdende, men det er mer underholdning enn mat. Men nå er i hvert fall hovedretten ferdig, og da kan du sette den på bordet, og da bruk en trefjøl, for det jeg har sett at du har, og da kan du bære den ut med gryteklutene.
Sånn. Så det er litt av en løsning. Sånn. Her kommer da mitt lille, forhåpentligvis mesterverk, som selvfølgelig er første gang jeg har forsøkt meg på. Til hovedrett, ovnsbakt gryte med indreflé. Dette er jo da maten, men så har jeg da, dette er øl faktisk, men det er ikke noe helt vanlig øl. Det er en Sankt Bernardu, og det er jo et sterkt øl, så, vi, så Katrine, du, det er ikke noe 4,5% vi snakker om her. 11,5%. Å, fy faen. Ja, så da... Kjempemorsomt at du slår et slag for ølet, for ofte så serverer man jo vin til gryter som dette er sånn, men kraftige, gode matøl, mørke sånn som dette, kan være fantastisk til gryteretter og steiker og ting med brun saus og så videre. Fantastisk. Det lukter jo øl, da. Lukter det, kjempegodt, ja. Så søtt. Og, Vi skåler. Skål, sjef. Skål, Katrine og Susanne, og fantastisk å ha dere på besøk. Og... Det var litt spennende. Jeg synes det var helt fantastisk. Det var helt rått, dette her. Kanskje ikke noe missedrink, Katrine? Nei, men jeg er sånn som ikke tør å være hun som liksom ikke liker det. Så jeg måtte liksom være en av gutta, ja. Følte jeg nå. Ja. Og når Susanne bare, den var digg, de så tenkte jeg, ja, ja, den var kjempegod. Den var ikke så god. Var det ikke det? Nei. Ja. Å, så deilig. Hvordan smakte dette, Glenn? Det smakte helt ordentlig. Det var spisende, så jeg er ganske altetende, så jeg spiste opp det jeg fikk. Ja. Likte du hovedretten, Katrine? Det var godt. Manglet kanskje litt av krydder, og kjøttet var litt sånn chewy. Mm. Men virkelig, det var liksom naturens smaker, og ja. Det fikk man kjenne på. Ja. Men du, Svein, du gjør jo så mye sprell rundt omkring, altså, sant? På alle mulige måter. Men har du gjort noe som du er skikkelig bare dødsflau av? Jeg har gjort så mye som jeg er flau av, ikke sant? Jeg blir jo flau. Men da, ja, jeg har én kanskje, da. Det var når jeg var gift, og så kjørte jeg ofte hun minste i barnehagen. Og så var det en dag jeg kom i kjøren da, men jeg hadde 7 setter, og det er nesten det flaueste, at jeg også hadde 7 setter. Og så kom jeg til barnehagen da, og så går jeg ut av bilen og rundt og skal åpne, og åpner opp og skal inn og ta ut ungen da. Og så er hun jo ikke der. Det er helt sånn. Og da står alle foreldrene, og jeg har jo alltid vært sånn, det var jo faktisk, jeg vet ikke, men nei, jeg var ikke kjent da. Når man kjører hjem og henter da, så sitter jeg på trappa da. Du hadde satt hun igjen på trappa hjemme? Ja, hun var ikke med i bilen. Så kom jeg bare en uke etterpå, og da kom jeg kjøre, da skjønner jeg at det er noen som er gæren. Og da snur jeg meg jo, for å se om hun er i bilen. Og det var altså, jeg var en glane på nå da. Men da kjører jeg med sekken på taket. Ville du glemt igjen ungen din på trappa, Glenn? Jeg har jo ikke barn selv, så det er litt vanskelig å sette seg inn i situasjonen når du er hektisk på morgenen og skal lage matpakke, frokost og alt det. Ja. Men jeg tror ikke jeg hadde glemt ungen min på trappa hjemme, ja. Det jeg tror jeg hadde fått med meg. Ja. Er det mulig? Hvem gjør det? Det er bare Svein. Ja, nå håper jeg dere har hatt et fantastisk måltid, og at dere er mette og alt, for nå blir det hvert øyeblikk underholdning! Yes! Yes! Vi er hos Svein Østvik, Chartersvein i Heggedal i Asker, og det er straks klart for kveldens underholdning. Nå er det liksom da over til underholdningen, og jeg tenkte jo, hva i all verden skal jeg finne på liksom, og så begynte jeg å tenke på deg, Katrine, også. Nei. For det var litt der det startet. For det er jo noe med å gå ut av komfortzonen som jeg synes er jævla kult. Og se folk, ja, men hør nå, og så i tillegg, og hør nå, disse vellykkede menneskene skal tilbake igjen til oppveksten. Og være rockestjerner i speilet. Og gjøre da en av de største låtene som faktisk er lagd, Kongen av Mallorca. Hva tenkte du om dette, Glenn? Det var kanskje noe av det verste som kunne kommet. Ja. Kan vi se. Det var feil hånd. Her er mikrofonen. Jeg vil at folk skal gå skikkelig ut av komfort. Ja, for dette er ikke akkurat komfort, Susanne. Vet du hva? Det er jo en sånn ting som man kan sikkert lese av hele kroppsspråket mitt, at å fy, jeg hater det. Okay. Hater det så innmiddelig. Å, det koster så mye. Herregud, lang vei å gå. Ja. Men så må man jo bare da. Det er noe bedre sånn det er. Ja. Hallo alle sammen! Jeg er tilbake! Back in business!
Jeg er kongen av Mallorca. Oi, oi, oi. Jeg er prins av Uruguay. Her flyter det champagne. Og alle damer ser på meg. Øy, fy faen, dette her er jo... Øy, hva er din strategi her, Katrine? Strategien min er jo å spille på sex. Okay. For det selget har jeg hørt. Ja, jeg hørte det jo. Dette her skal jeg vinne, og jeg skal gjøre alt for å vinne. Og da tenker jeg, hva gjør man da? Jo, man spiller på sex! Ja! Jeg er kongen av Mallorca. Jeg er prins av Hurum Hai. Her flyter det som alle. Og alle damer ser på meg. Jeg er kongen av Mallorca. Jeg er prins av Hurum Hai. Her flyter det som alle. Ja, det må jeg si. Hva nå, Glenn? Nei, jeg trodde jo når jeg bestemte meg tidlig for at her skal jeg bli sist. Ja. Så jeg stelte meg egentlig bare bak veggen og prøvde egentlig bare å komme unna hele greia. Ja. Men det var ikke noe vei utenom. Nei. Så ser jeg Katrine og Susanne være dritflinke og by på seg selv og tar den helt ut. Og da skjønte jeg at det her er ikke noe vits å legge noe imellom da. Nei. Så her må jeg bare kline til. Mhm. Jeg har sett litt på Fresh Prince og i Bel Air og Carlton og prøvd å plukke opp noen triks derfra. Er du imponert, eller, Svein? De ga alt, og det ja. Jeg har aldri sett noe. Altså, det var helt sjukt. Jeg ble helt satt ut. Er det mulig? Når Katrine Søyland lå der og gjort... Altså, hæ? Nå skal dere få lov til å kose dere, så skal jeg bruke et par sekunder i hodet mitt på å finne ut hvem som er nummer én. Og mens du tenker, kan du gjøre stand desserten, Svein, selv om det er to ting på en gang. Ja, og det... Ja, hva er det? Det er her. Fruktsalaten, ja. Den er jeg som har lagd. Ja, se der du. Det er en bolle full av delikatesser. Ja, har du smakt? Nei. Smak. Nå, hvordan lyder dommen? Ja. Ja. Det er noe smak der som er... Jo, jeg synes det er bra det. Å ja? Dette satser vi på. Ja. Kanskje hjelper det med et lite mynteblad på toppen? Sånn. Den er du fornøyd med. Dette gjorde susen. Ok. Okay. I aften så sier man at urtene gjør jo susen, men her tror jeg det er Cointreau som kommer til å gjøre i hvert fall gjestene susene. Og en fruktsalat er noe alle kan lage, men da bøtta opp med Cointreau så blir det jo noe litt ekstra. Og jeg er litt redd for at det kanskje blir litt mye Cointreau, men det får vi høre hva gjestene sier. Og så er det jo noe med sprøhet da. Vi savner jo noe som knaser her, og ja, kanskje litt krem eller ja, kanskje litt is, men alt i alt godt. Se så lekkert ut. Vær så god. Til dessert serverer Svein fruktsalat med Cointreau dressing. Hva er Cointreau? Det er beinhardt rekke. Det er ting du tar på nachspiel. Jeg smelter på litt Cointreau nå. Ja, når du først heter Cointreau dressing, så må du kjenne at du... Det var kjempegodt, da. Du må kjenne at du lever, da. Hvordan smakte egentlig dette, Katrine? Desserten var frisk og god. Elsker frukt. Mm-hmm. Love it. Jeg er ikke så veldig glad i alkohol oppi frukt. Mm-hmm. Og i hvert fall ikke Cointreau. Så jeg spiste frukten. Ja. Nå skal jeg kåre en vinner av den konkurransen. Og nummer tre. Og den som på en måte gjorde det helt fantastisk, og var helt overveldende herlig, Susanne. Og der, du hadde vunnet, tror jeg, i nesten alle andre konkurranser. Men i dag så var det to helt rare motstandere. Så jeg må si at du ble nummer tre i dag. Ja. Til tross... Ja, jeg vet det. Det er... Dere har gått helt ut av meg selv og greier. Ja, det er forferdelig. Det er forferdelig vanskelig. Og når det gjelder førsteplassen, så må jeg bare si at jeg er egentlig ikke ferdig fundert i huet på det enda. Men på grunn av at han velger en helt original måte å gjøre det på, så blir det deg, Glenn. Så fint. For når du står bare og digger deg selv, da har du så selvtillit. Er du en verdig vinner, Glenn? Jo, altså, jeg ser jo på meg selv som en verdig vinner. Jeg skal ikke legge skjul på det. Ellers så hadde jeg ikke gjort det jeg gjorde hvis jeg trodde jeg skulle tappe.
Det er godt å se at sex ikke alltid vinner. Aldri mer legge meg på gulvet for deg, altså. Si noen velvalgte ord om kvelden, Svein. Nei, altså, jeg synes dette har vært en tragisk kveld. Ja, vel? Nei, jeg synes det har vært helt konge. Ja. Det har vært dritgøy. Ja. Skål! Og til og med jeg klarte å lage mat da, på toppen av det hele. Og den underholdningen jeg trodde skulle bli klein, den ble helt sjuk. Det er morsomt, så da... Da har jeg bare... Nei, det var helt oppunder. Mm. Noe av det beste jeg har vært med på i mitt liv. Ole Martin? Jeg tror ikke det er noen av gjestene i dag som kom til deg på grunn av maten, og jeg tror heller ikke det er noen av gjestene som kommer til å huske maten spesielt godt, men jeg kan love deg, det er ingen av gjestene som kommer til å glemme denne kvelden. Jeg gjør det i hvert fall aldri, fordi kvelden er jo magisk, og du er jo en eventyrlig verdt å ha rundt seg, og da er det noe med at ja, da kommer ikke maten i hovedsettet, men det spiller nesten ingen rolle. Vi får se da, når terningene trilles først for maten. Jeg vet hvor mye Svein har jobbet for dette her. Mm-hmm. Selv om ikke hovedretten var min favoritt, og ikke desserten heller for den saks skyld. Nei. Men det var godt, og forretten var fantastisk. Kjempefornøyd med måltidet. Ja. Det er bare noen sånne detaljer som trekker ned, men han får en femmer. En femmer for Glenn. Det smakte godt. Så alt i alt så boom, firer. Boom, før, Katrine. Ternekast 5, Svein. Velfortjent. Og med femmeren fra Katrine blir det 14 poeng for maten. Hva med atmosfæren? Det er vel ingen andre enn Svein som klarer å skape den perfekte atmosfæren, bare med å være seg selv. Svein er et fyrverkeri av en mann. Ja. Han skaper god atmosfære rundt seg. Alt er superpositivt. Atmosfæren, stemninga hos Svein, det må bli en femmer. En femmer, Katrine. Ternekast 6. Såpass! Digg you. Heisan. Susanne? Eneste jeg trekker ned på, kunne kanskje lett andre slippe det litt av og til. Aha, så? Så jeg trekker 1, og så blir det 5. Der også. Og med femmeren fra Susanne, ender Svein opp med 30 poeng totalt. Tusen takk, Svein, for en fantastisk kveld der du byr på deg selv og mye mer enn det. Men i morgen så skal jo dere komme til moi. Og da har jeg lyst til å gi dere litt av en hjemmelekse. Oi. Er det en ting eller noe dere ville gjort hvis dere hadde en sjanse igjen på jorda? Jeg gleder meg. Ja, jeg er så skål, Katrine. Kjempe, jeg gleder meg jævlig av. Skål! I fire stjernes middag i morgen. Lykke folk. Ild! Den hadde ikke jeg kontroll på i hele tatt. Oi! Monster.